I forbindelse med annenordens differensialligninger så vi at det dukket opp komplekse tall når vi løste den karakteristiske ligningen. Vi skrev dette tallet på denne formen, hvor I er roten av minus 1, og vi kan også da si at I er minus 1, og dette er det vi kaller normalformen for et komplekst tall. Et eksempel på et komplekst tall, det er skrevet som 3 pluss 2i, og noen ganger så ser vi også at dette er skrevet som et tallpar 3,2. I dette komplekse tallet her så er realdelen, som vi kaller det er 3-tallet, og imaginærdelen, det er 2-tallet som står her. Så vi deler altså et komplekst tall i en realdel og en imaginærdel. Nå har vi tidligere sett at vi kan plassere de reelle tallene, de som vi er vant til å regne med, langs en tallinje x bortover sånn. Da har vi delt opp tallinjen i de hele tallene bortover her. Sånn, og så videre. Så tallet 1 for eksempel, det plasserer vi på den reelle aksen. Ofte vi også skriver det sånn når vi jobber med de komplekse tallene. Så dette er da realdelen av et tall med komplekst tall med realdel 1. Og hvor gjør vi så av de komplekse tallene? Jo, de prøver vi å plassere i tallplan. Og da lar vi y-aksen være imaginæraksen. Tallet roten av minus 1 har vi valgt å plassere her oppe. Det komplekse tallet som vi ser på her, 3 pluss 2i, det skal altså bli plassert på et sted der realdelen er 3, og imaginærdelen er 2. Og da plasserer vi dette tallet ute i det komplekse planet, sånn som det ser ut her. Så her har vi altså tallet z lik 3 pluss 2i. Hvordan legger vi nå sammen komplekse tall? Z1 lik 3 pluss 2i pluss z2. Og hvis vi lar det være 1 pluss i, så kan vi plassere det andre tallet z2 her. Måten vi legger disse tallene sammen på, 3 pluss 2i pluss 1 pluss i. Sett parentes bare for å markere at det er disse to tallene vi holder på med. Ja, det regner vi ut ved å legge sammen realdelene. Og så legger vi sammen imaginærdelene. Så dette tallet, det blir altså 4 pluss 3i. Rent geometrisk så kan vi tenke på dette her nærmest som om vi legger sammen vektorer. Det nye tallet, 4, 3, det finner vi ved å bruke parallellogramregelen som vi er vant til fra det å addere vektorer. Så sånn kan vi illustrere det. Tilsvarende så gjør vi hvis vi trekker fra hverandre tall. Så hvis vi legger sammen disse tallene med negative deler, så kommer vi ut på akkurat det samme. Så vi kan sette pluss minus hele veien her. Hvis vi skal gange sammen disse to tallene, så blir det litt annerledes. Vi gjør ikke mer vanskelig enn at vi regner på vanlig måte med å multiplisere ut parenteser. Så vi ganger sammen ledd for ledd bortover. 3 ganger 1, og så får vi 3 ganget med i. Så får vi 2i ganger 1, og så får vi 2i ganger i. Og da ser vi at vi får 3 pluss 5i, og så får vi pluss 2i i annen. Men i annen, som vi ser her, det er minus 1. Så hvis vi trekker sammen her, så får vi 3 pluss 5i pluss 2
2 ganger minus 1, og dette gir meg 1 pluss 5i. Hvis vi skal dividere to komplekse tall med hverandre, så vil vi gjerne også ha skrevet det på normalformen, som er det som står her oppe. Og måten vi gjør dette på, det er at vi prøver å få det til å bli sånn at nevneren i denne brøken skal være reell. Og det gjør vi ved å gange med størrelsen 1 pluss i ganger 1 minus i. Så da ganger vi i teller og nevner med det samme tallet. Og grunnen til at vi gjør det, det ser vi når vi multipliserer ut. Fordi det som står her nede, det er jo det dere kjenner som konjugatsetningen. Det er 1 i annen, og så får jeg minus i opphøyd i annen. Regelen som vi kjenner, det er da a i annen minus b i annen er lik a minus b ganger a pluss b. Samme regelen som vi bruker når vi regner med de reelle tallene. Dermed så står vi igjen med 3 pluss 2i ganger 1 minus i. Og så får jeg 1 minus minus 1. I annen er minus 1, så jeg får 3 pluss 2i ganger 1 minus i, dividert med 2. Og når vi ganger ut her oppe, skal vi se, hva blir det? Jeg får 3 minus 3i pluss 2i. Og så får jeg minus 2i i annen, dividert med 2. Og dette blir lik 3 minus 2i, i annen er minus 1, så jeg får 3 pluss 2, og så får jeg minus i delt med 2. Dette kan jeg da skrive på normalform som 5 halve minus en halv i.